I dag planlegges stillas I svært liten grad, og det kan få alvorlige konsekvenser. Fallulykke de mest alvorlige ulykkene på norske arbeidsplasser, og statistisk sett så utgjør de en femtedel av alle arbeidsulykker I Norge. NTI Scaffplanner gjør at stillas kan planlegges og beregnes. Det gjør at du kan avdekke feil I tidlig fase og bygge riktig første gangen. Og liv kan spares ved hjelp av verktøyet som gjør stillas tryggere. Vi har fått solide tilbakemeldinger fra aktører som Skanska, Ramren og Servoen, som alle bruker løsningen. NTI Scaffplanner har revolusjonert vår arbeidshverdag. Jeg helt sikker på at alle de store entreprenørene kommer til å sette det her som et krav på fremtiden. Vi kan planlegge stillaser bedre og får nøyaktige dellister som vi kan gi til lageret for pakking. Det gjør også at vi kan ha en problemløsning på et helt annet nivå sammen med montører I form av at vi kan se på 3D-modellen av stillaser. Arbeidstilsynet har uttalt seg om løsninger, og de svært positive. Ved å bruke NTI Scaffplanner kan du redusere kostnadene, og du kan unngå feil. Og viktigst av alt, sikkerheten på arbeidsplassen øker også.